Jeg heter Håkon Marius Kveken. Jeg er 58 år og har bodd i Løten hele livet. Begynte med ammeku og har rundt 500 storfettel sammen. Driver mye med avl på forskjellige kjøttferaser. Norge er verdens beste land å være bonde ute i. Her er Tælek, står og koser deg. Her har vi en rase og litt kryssninger av noe som heter Belte Galloway. Det er en skotsk rase som er ganske gammel og går på grasenger og produserer best på gras. Så du kan bruke minimalt med kraftfôr, men gir marmorert fint storfekjøtt. Som jeg tror forbrukeren setter pris på. Ja. Det at dyra kommer seg ut, så ser du på dem at de skifter litt fasong. Når dyr går på beite rundt omkring, så er det også veldig viktig at du følger med og ser om dem stadig vekk, slik at de kjenner alt deg, og ikke du blir glemt. Og du vet, den lykken med å gå der, og de går og spiser og koser seg, og du kan bare gå og se på dem. Det er levende organismer, det er ikke maskiner som du skrur av. De går der, de fungerer til og med om natten når ikke du er der. Det er fantastisk. Det er en form for lykke, altså. Ja, du er også. Hvis vi ender opp med at alt landbruket er kun inni noe fjøs, så er vi på villspor. I Norge så er det slik at vi har fryktelig mye utmark og skog, og mye til at det veks. Og så kan du stille spørsmålet, skal det bare vekse og gro at? Hvis klimaet forandrer og blir litt varmere, så blir det enda mer hatvoksing. Og hvis da det kan gå dyr der som kan lage menneskemat, så må jo det være vinn-vinn. Det å ha nærhet med dyr, og du vet det er veldig mange som har hund og katt, det er det samme. Det er den roheten. Jeg er litt sånn storfegæren, men samtidig har jeg et problem til da. Jeg er ikke glad i å slakte kuer. Jeg er glad i dem da. Uansett om de er på beite eller innom vinteren, er rene og fine, mette og fornøyde og blide, og ingen er syke, da er jeg lykkelig.